stokken sprek. Hva tror dere om oss? Og hva blir presentert? Det du ser på TV er klippet og redigert. Vi er ikke på skjule, morgentrine og morgenbrød. Vi drekker oss fulle, skriker Elvis er ikke død. Alle sammen la oss vil vinne, vi vil være siste mann ut. Noen blir mer når tida er inne, det er du som bestemmer til slutt. Du står opp på morgenen, går på dass, du sprenger. Noen dusjer ikke, andre dusjer lenger. Squashy, bandy, rekk og bakka brød. Venner og komelka, du er død. Sitter i sofaen, spiller kort og snakker sprøy. Noen snakker ikke, andre snakker høyt. Diskutere, diskutere ditt og datt. Sjakkmatt! Alle sammen, la oss vinne. Vi vil være.